Da står vi med den nye kapteinen til Arne-Bjørnar, Thea Bjelde. For det første, gratulerer. Tusen takk. Hvordan var det å få en sånn, sånn beskjed? Nei, altså, det er jo veldig... Altså, jeg blir jo stolt og glad for at jeg kan være kaptein for dette nydelige laget her. Og ser veldig frem til sesongen i år. Hva slags kaptein blir det, Thea Bjelde? Nei, jeg er nå en person som kanskje viser litt og heller går frem som et forbilde og skal oppmuntre og få alle til å gjøre så godt de kan. Du får litt store sko å fylle etter Helene Gloppen, men kan du se deg selv i den rollen som Helene hadde når hun var kaptein? Ja, altså, vi er noen to ulike personer, men hun gjorde en kjempebra jobb som kaptein, så det er store sko som du sier å fylle. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan nå, og tror det skal gå godt. Hvordan synes du spillergruppen har blitt i løpet av vinteren? Nei, det ser bra ut. Nå har vi fått alle spillerne på plass, og har begynt å jobbe frem mot sesongen og sette ulike deler av spillet. Så nei, det ser bra ut. Det har vært litt av og på. Dere har hatt en uke uten fellestrening, og nå fikk man vite at det ikke blir seriestart. Den blir utsatt til man ikke vet når. Tenker du om det? Nei, altså sånn med den koronasituasjonen som er nå, så er det sånn som skjer. Ikke noe vi kan gjøre noe med akkurat nå. Vi må bare gjøre så godt vi kan ut av situasjonen og spille med glede når vi først kan. Dessverre så kommer også beskjeden for noen av dere som var litt kjipt, tenker jeg, i forhold til at Remi forsvant, Øyvind Nordtvedt kommer inn. Noen korte ord om det? Nei, altså det er sånn som skjedde. Remi tok en mulighet der, og det er et valg som er tatt, og vi har fått noe Øyvind, og jeg tror det er som hovedtrener, jeg tror det går helt fint. Vi må jo bare se fremover og ikke la det på en måte påvirke oss og fortsette å jobbe mot det vi har fått til det allerede. Ja, Øyvind er jo en trener som har vært med i GM lenge, han også. Tror du han kan være med og bygge laget? Ja, absolutt. Vi har hatt han nå en liten stund siden han kom, og han virker veldig bra og veldig flink med gruppa. Og en veldig spennende trener med masse god erfaring, så det blir bra. Ja, vi håper det blir bra. Ja.